Ja, da håper jeg dere kan se disse lysbildene. Tittelen på dette foredraget er «Nei til ødeleggende vindkraft i norsk natur». Og vi skal begynne med et lite blikk på kraftproduksjonen i 2020. Da ble det produsert 10 terawattimer med vindkraft. Til sammenligning så ble det produsert 133 terawattimer, altså det er milliarder timer. Milliarder kilowattimer med kraft i Norge som ble forbrukt da, her. I tillegg så ble det eksportert 20 terawattimer med kraft. Og i realiteten så var jo da vindkraftproduksjon en eksportvare. Hittil i dag så er det bygd nesten 1200 vindturbiner, og mange flere er under bygging. Denne grafen viser variasjon i vindkraftproduksjon i 2018. Og som dere ser så er det svært variabelt det som skjer når det gjelder vindkraft. Vindkraft er uforutsigbar, den er upålitelig og den er ikke regulerbar. Og derfor så er vindkraft veldig lav verdi med mindre den kan balanseres med annen kraft. Og da i Norge er det vannkraft og i Tyskland så er det kullkraft det balanseres ved. Kanskje dere har hørt en del om natur- og miljøinngrepene fra vindkraft. Jeg har lyst til å vise dere et par bilder fra naturinngrepene. Og så langt jeg har sett, så finnes det ikke noe land i verden hvor natur- og miljøinngrepene er verre enn i Norge, fordi vi har så mye vakker og flott fjellnatur som ødelegges. Her er et bilde fra Bjerkreimsklynga. Det er et typisk bilde, du får litt oversikt, det kommer opp på en liten fjelltopp her. Det er et typisk bilde fra et sånt vindkraftterreng. Under den pila så ser dere en fjelltopp som er sprengt flat, og så ser dere en vei som går opp på den fjelltoppen, og så har de plassert en vindturbin der oppe. Dette er veldig spesielt for vindkraften, fordi det er ingen annen aktivitet i samfunnet som absolutt skal opp på alle fjelltoppene og sprenger de flate for å plassere industri der. Og det gjør at naturinngrepene blir ekstra store. Vi har aldri i norsk historie begått så store naturinngrep som her. Sånn ser det ut på bakken. Det er mye sånne skjæringer ute i landskapene. Og min bakgrunn er geolog, og det vil ta titusener av år å få naturen å vinne tilbake disse terrengene her, slik at de ser naturlige ut. Dette vil bli liggende her, og vi gjør ubotelig skade på naturen for alle våre etterkommende generasjoner på denne måten. Det er et bonanza der ute, sa Per Sanderud, som var tidligere NVE-direktør, og dette er et bilde på den bonansen og den aktiviteten som er der ute. Grønt er vindkraftverk som har fått konsesjon, mens gult er området som vi har kartlagt, og hvor vi vet at det er aktivitet fra utbyggere som arbeider for oss å få konsesjoner. Og hvis ikke folk reiser seg og protesterer mot dette her, så kommer mange av disse til å lykkes, og da kommer det ikke til å være mye plass og mye natur igjen for oss vanlige folk. Da vil det bli høyfjellsområdene våre, og fjellheimen og heiene våre, det vil bli industriområder. Denne grafen viser med rød kurve, så ser dere vindkraftutbyggingen fra 2013 og til og med 2022.
Og som dere ser, så har mesteparten av utbyggingen skjedd i de fem siste årene. Det vertikale aksen er antall kvadratkilometer, og når de vindkraftverkene som er bygd og blir bygd er ferdig, så vil vi ha forbrukt 600 kvadratkilometer. Til sammenligning så er det nesten like mye som vi har brukt til hytter og fritidsbygg i de siste 100 årene. Altså på fem år har vi nesten forbrukt like mye natur som hytter og fritidsbygg har gjort. Og dette vel å merke er natur som ligger på høye, synlige områder og de mest urørte områdene veldig mange steder, de fleste steder. Vindkraftverk dreper fugl. Her ser dere en havørn som bildet er tatt mens den fortsatt var levende, og den ligger på bakken der og stirrer opp på fotografen i sjokk. Den har fått revet den ene vingen av en vindturbin. Vindturbiner støyer også. Støynivået fra en vindturbin når det blåser litt, det er som en elektrisk motorsag, men den har mye mer djupe frekvenser, slik at på avstand så høres det ut som en djup dur. Støyen når veldig langt ut, og vi får rapporter tilbake om naboer som plages av støyen ut til 3 kilometer, og noen sier lenger også. Så det er veldig vidtrekkende støy. Disse vingene på turbinene, det finns det ingen resirkuleringsløsning på. Derfor så må de graves ned. Dette bildet er fra Casper, Wyoming, hvor det er et stort deponi for brukte vinger fra vindturbiner. Det samme gjør man i Norge også. De graves ned. Og det er et fremtidig miljøproblem som ligger begravd under bakken da vi lager oss. Dette er en professor ved Handelshøyskolen i Bergen. Han har gjort en forskning på vindkraft og hva kommunene tjener lokalt. Og han sier at det er lite å tjene på vindkraft lokalt. Det er faktisk tilnærmet null, sier han, fordi at de inntektene man får, de kompenseres av negative virkninger fra vindkraftverket. Det har ikke tid til å gå inn på her, men de er ganske mange såkalt eksterne faktorer. Mange ordførere har fått seg store overraskelser når de fikk se hva som skulle komme opp, og ikke minst befolkningen fikk se hva som kom opp. Dette er ordføreren i Kinn kommune. Han sier han ble overkjørt og at bystyret ble bondefanget. Og varaordføreren sier at vi ble lurt. Dette forteller de til Bergens Tiden, og det er Rasse Fyr som er selskapet som står bak her. Dette er ordføreren i Farsund. Han sier det at innbyggerne våre angrer bittert på at de gikk inn for en vindmøllepark. Og jeg kunne underholdt dere ganske lenge med masse eksempler på dette her. Får vi ofte høre, og spesielt i det siste, så har det vært et voldsomt trøkk i media fra kraftbransjen, som sier at vi må jo ha mer strøm, vi må ha mer kraft, så vi skal elektrifisere samfunnet. Men da er det lurt å stille spørsmålet, må vi virkelig ha det? Ha mer kraft, og må vi ha mer vindkraft? Vel, vi har etablert en uavhengig utredningsgruppe som har sett på dette, og vi har brukt data fra forskningsinstitusjoner, fra Statnett, fra Sintef og en rekke NVE og en rekke andre organisasjoner, og vi finner det at det er overhovedet ikke behov for å bygge en eneste vindturbin mer i Norge. Vi har allerede 15 TWh i snitt i kraftoverskudd hvert eneste år. Vi kan få 23 TWh ifra å oppgradere gamle vannkraftverk, litt solkraft og økt nedbør. Og viktigst av alt, energieffektivisering, det kan gi oss opp til 45 TWh innen 2050, om vi gjør dette skikkelig. Derfor så kan vi ha kan vi få tilgjengelig en ressurs på over 80 terawattimer innen 2050, som kan brukes til å elektrifisere samfunnet, til å bygge noen batterifabrikker, og til og med vil vi ha litt til overs for å eksportere. Så det er ikke noe mangel på kraft om vi vil velge å se til andre kraftkilder, og det er direkte uansvarlig at ikke vi satser knallhardt på energieffektivisering, som gjør mange flere arbeidsplasser enn hva vindkraften gjør. Og denne karen, han er stort sett enig også. Statkraft sier det at de tog på kraftoverskudd, selv om de elektrifiserer sokkelen. Det sier vi at det er helt vanvittig å bruke masse strøm ut i Nordsjøen på en solnedgangsindustri.
Och det säger jag själv om vi kommer från oljeindustrin. Det har säkert sett att det här hade kommit en våldsam ändring i opinion de sista åren. Från 10% i 2018 till över 40% i 2020 som är emot vindkraftverk. Och det är på generell basis, hvis du ställer ett generellt spörsmål. Turistföreningarna har ställt ett lite mer spissat spörsmål och spurt är dock intresserat i vindkraft i urört natur- och friluftsområden. Och där säger 68% av befolkningen nej. Och det är inte många som vill ha vindkraft i urört natur- och friluftsområden. Det är alltså ett rungande nej till vindkraft från befolkningen. Och det är i sådana områden att den allra mesta av vindkraftverken byggs. Så har jag lyst att ta dig med en tur på Haramsøya, för det är en av faktorerna vid vindkraft och det är ju heldig virkningen, det är alla dessa sociala konsekvenserna som kommer av följer med vindkraften. Så jag har lyst att fortälla och bruka några bilder till att fortälla historien om vad jag upplevde en dag jag var på Haramsøya i fjol, omtrent ett år sedan. Detta är ett bild av Haramsøya. Det är en fjällräcke på toppen av en liten öj och så ligger det jordbruksområden nere på flata omkring öja på bägge sidor. Det enaste platsen folk har till oss att gå, hvis de ska ha lite rekreation och gå sig en fjälltur, det är upp på detta fjället här, för detta är ju en öj. Och hela den nordliga delen här, nord för skyene, den ska nå placeras vindturbiner i. Och det vill då ödelägga hela öja som rekreationssted för folk. Och folk tar det väldigt tungt, det som sker där ute. Jag var där ute och jag tänkte skulle ta mig en tur på fjället. Vi startade väldigt tidigt och det var stille på vägen upp till fjället. Det stod bara några plakater och någon flagg längs med vägen. Men då jag kom ned igen så hade det börjat att samla sig folk här. Och de hade samlat sig omkring en bil som stod parkerat mitt i vägen och inne satt en kar. Politiet kom efter vart, massor av politifolk, säkert 20 stycken, kanske mer. Och de började då dirka upp bilen och skulle flytta den, mens befolkningen så på NRK var där och filmet och så vidare. Och det klarte då att det slutade få upp bilen och där träckes den upp på lasteplanet på en lastebil och köres iväg med en politiman och han grundägaren som satt inne i bilen följde med då. Och det var inte länge för den lastebilen var kört för det dukket upp en kortege med en politibil i fronten och tre svära gravmaskiner kom dundrande upp genom vägen efter dig uppover mot folket som stod igen där uppe då. Och de politiet gav då besked om att folket måste flytta sig, men det gjorde de inte, så de gick långsamt föran. De blev jagade av politiet och de gick långsamt föran den kortegen här. Och det var en ganska dyster stämning i den gruppen som gick upp över där. Någon sang, någon gråt, någon filma, någon var skickelig förbannad. Och andra, de gick bara tause och triste och gick upp genom vägen där. Det var en dyster stämning, för att säga det milt. Det låg en dam i vägkanten och spydde och jag spurte en politiman varför hon låg där och vad som hade skett. Och de sa det att hon var dehydrerad. Men vi hade ju bara gått ett par hundra meter och det var inte varmt den dagen. Och dessutom så spyr man inte att vara dehydrerad. Det man kan spy och bli dålig av, det är att bli traumatiserad. Och det är ett genomgående tema på många vindkraftverk. Att befolkningen och många i befolkningen blir svårt traumatiserad när de blir överkört på den måten som staten har gjort här med de allra flesta vindkraftverken i Norge. Folk var desperata, de la steiner i vägen, de la flagg i vägen. Här är en politiman som flyttar en stein, de bara lämpar steinen till sidan. Så det var ju inte något hinder på någon måte det då. Det var bara en symbolhandling. Lite längre uppe så blev vi stoppet politibefolkningen och jagade oss ut i terrängen. Och med en gång vägen var fri så pilte gravmaskinen förbi uppover genom svingarna upp till toppen av fjället. En del av befolkningen klarte att bryta igenom politispärringen och löp upp genom den bratte lia där. Jag förstår gott varför de ville upp där, för de ville helt säkert akkurat det samma som mig. De ville se om gravmaskinen skulle gå igång med en gång och riva upp fjället, riva upp myra där uppe och strippa ner fjällknausar så de kunde skytas upp och sprängas i stycken för att komma fram med turbinerna.
Så jeg gikk jo da etterpå nedover, og jeg traff en masse triste folk som satt langs veikanten og på en benk der nedover, og var veldig skuffet og nedtrykt over det som hadde skjedd. Grunnen til jeg var på øya var fordi at jeg var invitert til å være med på et møte med noen ordførere, og da vi kom ut etter det møtet på skolen, så står det en vegg av mennesker der ute. Det må ha vært 500 mennesker. Jeg er sikker på at det var mesteparten av befolkningen på Haramsøya og Longva som var der. Og etter hvert så rullet de ut en plakat hvor det stod «Viken spar oss, vær så snill». Sefyr er et fylkeskommunalt kraftselskap. Det er eid av Viken kommune og andre kommuner på Østland i Østfold og rundt Drammen. Det er altså et fylkeskommunalt eid selskap som her har invadert Haramsøya og presset seg frem for å få lov til å bygge 8 propeller oppe på toppen av fjellet. Det er ganske meningsløst og skuffende. Så er det et spørsmål som vi ofte får, og det er et godt spørsmål. Hvorfor skjer dette her? Det er jo så vanvittig, sier folk. Og svaret, det enkleste svaret er at dette her er et verdispørsmål som vi har fått, som det har blitt fullstendig feil på. Vi har utbyggerne på ene siden, for det er det kun penger som teller. Vi hører litt om klimasaken, men det er ikke noe annet enn et fikenblad for å kunne ta seg til rette ute i naturen vår. På andre siden så har vi folket som setter pris på verdier som helse, rekreasjon, livskvalitet, naturen og kjærligheten til naturen, gleden ved å leve i det vakre, flotte landet som vi har. Så på mange måter så er det kjærligheten som står på den andre siden, og rå materialistisk forbruksmentalitet på utbyggerne sin side. Og vi folket, vi er det eneste nå som står imellom disse utbyggerne og få det slik som de vil ha det, for eksempel oppe i langs Sognefjorden. Det er kun vi som kan stoppe det her, for politikerne viser ingen tegn til å ta til fornuft uten at de blir presset av folket. Så det er vi som må reise oss nå og stoppe disse ugjerningene her en gang for alle. Så med det så vil jeg si takk for oppmerksomheten med dette bildet her, som er tatt av en 15 år gammel gutt nede i Agderreiene. Han lå ute om natta, var tidlig oppe og ut på åreleik og tok dette bildet her, som må ha vært en fantastisk opplevelse å få. Og det er sånne opplevelser vi ønsker å bevare for ettertiden. Sånne ekte naturopplevelser. Det er det vi skal verne om, og vi skal ta vare på. Så derfor så må vi gjøre et godt valg i år. Vi må velge politikere med god verdiforståelse og god kunnskap. Takk for meg.